Styreleder Bjørnar Myhren, vi har nylig tilsatt en ny daglig leder I klubben. Ida Borg nå ansatt som daglig leder. Hvordan har prosessen vært fram hit? Nei, da var det jo klart at Hans Fredrik skulle slutte, så måtte vi jo se litt på hvordan det skulle organiseres, og så har Ida jobbet en god periode, og en dame vi har stor tillit til, og har gjort en kjempegod jobb, så derfor så etter litt diskusjoner internt, så valgte vi å konsultere henne nå frem til 1. januar, først og fremst, og så skulle vi bruke høsten litt på at vi skal ha en strategiprosess, se litt på hvordan det skulle se ut fremover, men vi mener at Ida en kjempegod kandidat til å ha den jobben, hun har vært leder før, ikke minst, og strukturert, har stor arbeidskapasitet, godt likt om alle, så det tror jeg funnet en dame som kan gjøre den jobben veldig, veldig bra. Hvordan har prosessen vært for dere å finne løsningen der han nå kommer frem til? Nei, prosessen har for så vidt vært at vi har hatt en del intern diskusjon. Vi jo litt I litt I brytningspunkt med at vi har jobbet tøft om mange år. Vi har ikke hadde et lite minus I 2023, så vi nødt til å rette opp på at vi må se litt på hvordan vi skal se ut fremover. Og vi hadde egentlig I det kikkerten hele veien og så at det var for så vidt den beste kandidaten vi kunne se på, ja, uten at vi gikk veldig bredt, samtidig som at vi tror at hun den rette, så får vi bruke høsten I høst på så prøve å se, vi jobber tett sammen, jobber med strategiprosessen, og så legger løpet videre. Så, men I utgangspunktet så konstruerer vi da frem til 1. januar, og så ser vi litt utover høsten hva som skjer, men tanken var at hun en veldig god kandidat for en videre jobb. Hva slags egenskaper har Ida som gjør at det rett kvinne på rett sted? Nei, jeg tror hun veldig sammen for organisasjonen. Jeg tror hun en strukturert leder som ser alle og som greier å samle organisasjonen. Vi har liksom mange sterke personligheter som I Elverum Håndball, og da tror jeg en dame som greier å se alle, greier å samle alle enheter fra bredde, yngres, elite og damer, og at hun har en bakgrunn som ikke kun håndball, men at hun kommer fra helsevesenet og leder for mange der, at hun har kapasitet og har struktur til å lede mange. Det en klubb nå som har bikket snart 80 år. Senest her om dagen hadde vi bursdag. Hvor klubben nå i det norske markedet, og for så vidt europeiske, som du ser det? Nei, altså, vi jo, altså, nå jeg spiller sluttfinale mot Kolstad på onsdag. Vi jo en til klart toppklubb I Norge. Det Kolstad som en som har måttet tatt litt steg videre. Samtidig så vi en veldig solid, bunnsolid klubb. Vi har en god organisasjon. Vi har bygd opp en base med spillere. Altså, vi har god renommé ute, både I Norge, Sverige, Norden og Europa. Samtidig så det viktig at vi må liksom jobbe litt ifra utenfor forutsetningene som markedet tøffere om dagen, det tøffere å få inn publikum, vi må måtte sørge for at vi har en god egenkapital, og sørge for at ikke den blir brukt opp, så vi må måtte finne en balanse på hvordan vi skal jobbe. Men målet vårt å være den beste klubben I Norge, og være ute I Europa og spille Europa helt klart, og med målet om å komme til eksempel ligat. Det jo en enorm organisasjon, snakk om 800 medlemmer, fra smått til stort, både damer, herrer, yngres, rullestolhåndball. Hvordan det å prøve å styre alt det som skjer I en så stor klubb I Norge? Nei, det handler egentlig om de der rundt det. Altså, det bare lite brikke, et stort spill. Det alle de flinke, ifra frivillige til ansatte, I alle roller ifra rullestol til de som trener yngreslag, til elitespillere, og de som Elverum håndball.
jeg bare lite av brikker som hjemme og så prøver å dra i tråden for å få det til å gå rette veien, og så vi mye mer avhengig til alle de flinke eller mer til, til min rolle. Min rolle egentlig å få de andre til å gå, jeg riktig jobben. Det lett å se på Elverum håndball som kun en håndballklubb, men det jo mange andre viktige roller klubben også fyller med masse store prosjekter som skal være med å bidra både lokalt, men også regionalt. Hvor viktig mener du det for klubben? Ja, vi skal være en klubb der som vi bidrar både lokalt, regionalt og nasjonalt for en del. Vi skal være med å bygge sporten, bygge håndballkultur, altså være med å bygge nettverk, sosialt nettverk, være med å bidra så folk har det bra. Så vi en klubb som ser bredere eller kun elitehåndball, og så det viktig jo at vi har spydspissen vår som er elitelaget, som gjør at vi måtte få en posisjon på kartet. Og så må vi ikke glemme det fantastiske nettverket vi har med samarbeidspartner, som en kjempebank som altså hjelper oss i forhold til å skape aktivitet og skape penger i kassa, samtidig som vi har bygd et nettverk til samarbeidspartner som gjør at vi litt unike akkurat på den biten. Hvis jeg går tilbake til Ida og hennes jobb nå, hva tenker du blir den første og viktigste jobben hennes fra nå? Nei, det blir litt å sette seg inn i rollen hun får, da. Og se litt på hvordan vi skal organisere dagen, hvordan hun skal organisere de folka vi har sammen med de andre ansatte, gruppen og styret, sette en retning videre i forhold til hvordan vi skal plassere de folkene vi har, om vi er noen posisjon vi må fylle opp og gjøre noe med, samtidig som å samle og være flink til å samle klubben, og alt ifra frivillige og støttespillere til alle som jobber i klubben. Takk skal du ha, Bjørnar, og gratulerer med å ha fått landet en ny daglig leder for klubben. Tusen takk.